Dronning Margrethe av Danmark svarte på spørsmål fra pressen onsdag 1. november. Monarken var egentlig på Tivoli i København i anledning den første dagen med prøver til balletten Snødronningen. Underveis ble det presisert at 83-åringen hovedsakelig ville svare på spørsmål om forestillingen, og flere ble derfor overrasket da Ekstra Blad kom med dette spørsmålet. De sidste par dage har Matthew Paris død fyldt rigtig meget. Han var en stor stjerne i den kendte serie Friends. Har det påvirket dem? Jeg har aldrig set noget af det.